Idag har jag på bondegården vid sin av skolan. Idag ser du en kalkon. Det är egentligen två kalkoner som är här. En kalkon. Du ser det så. Oj. Den andra kalkonen som ni tror att hon går dit i stället. Men då går den så på mig kalkon. Vet du vad det är då? Jag ska sitta ut. Jag kan fatta om kalkon. Ja, det är vi kalkon. Vilda kalkoner bor i Nordamerika och i Mellanamerika. Kalkoner har lång och vifteformat hale. Ja, det ser du den som är nämligen. Under nebben har kalkunen en rød klapp. Mange kalkuner kan bli 5-11 kilo. Jo! Og være 100-25 centimeter høy. Ja. Og jeg synes at den kalkunen er høyere enn ikke. Kanskje du liker det også. Damekalkunen er litt mindre. De tyngste kalkunene veide 17,2 kilo. Jo. Og kalkvenn og kalkunen kan bli 10 år gammel. Da må kalkunen legge 50-100 egg i året. Jo, i dag er det en av dine år. Da må kalkunen. Den som er der borte, den er sikkert da. Se det, hvis du ser den nesen, så kan du se den kalkunen. Og så, og kalkunen spiser det samme som høner. Og det er glade i frukt og grønnsaker. Og kalkun, kjert, er veldig godt, og mennesker spiser det på høstdagenfest. Og det er jo i dag det er høstdagenfest. Ikke sant, kalkuner? Og jul også da. Ja. Hva heter du, lille kalkun? Karsten. Hva heter den andre kalkun? Klara. Ja, jeg synes den er ganske. Ja, hun Karsten og Klara. Jeg bare elsker kalkunen. Jeg tror jeg kan ikke spise dem. Jeg tror jeg må lete en annen. Hvis dere vet det. Ja.